Amen. Herlig altså. Tusen takk til den gode gjengen her. Og det har vært mye herlig som har vært i det møtet her i dag. Altså. Tusen takk, Trond Inge. Han trofast, vet du. Mm. Det ikke noe som noe godt vatten. Yes. Så godt å få kunne være her i dag og få del Guds ord med alle sammen. Det et privilegium. Og jeg håper at det budskapet her kan være til velsignelse og til oppmuntring. Det et budskap vi kan bli oppløftet av, og som kan være til frihet for oss. Jeg vil at vi skal slå opp i 2. Korinterne 10. Vi skal slå opp i 2. Korinterne 10. Og jeg synes det så herlig at vi driver og leser en bibelleseplan, og det vil jeg jo selvfølgelig da slå et lite slag for. Her har vi jo den da, den ser jo sånn ut, der vi blir tatt gjennom Bibelen på et år. Og det så herlig at vi kan få sammen bli dratt inn i alt det som Gud har for oss, og bli forankret i Guds ord i en tid som det her, der det sparsommelig med Guds ord på nyheterne, eller i hvert fall at Jesus ikke så veldig tydelig i samfunnet vårt, så det desto viktig at vi forankret i Guds ord, og da det så godt at vi i fellesskap kan få dykk dypere og få gå gjennom Guds ord i løpet av et år. Og jeg synes det var så herlig å snakke med han, med Abraham her før møtet, og da sa han at, jeg synes det var bra sitat, han sa at jeg ønsker i livet mitt å leve Guds ord. Jeg ønsker å leve sånn som Guds ord men da må jeg også lese hele Bibelen. Så han sa at han var så takknemlig for den bibelleseplanen, at han kunne personlig få gå gjennom Guds ord, og få lov til å da leve Guds ord. Og det fantastisk, det ikke det? Det fantastisk. Men så det sånn at det som jeg ønsker å egentlig berøre litt på det her, det egentlig kanskje også noe som jeg kan rette til dere som har døpt dere i dag, at det veldig spennende og veldig spesielt og veldig herlig når vi blir frelst. Så vi i kirka, eller? Det gjør vi ikke. Nei, det veldig herlig og det veldig fantastisk når vi blir frelst, når vi blir født på nytt og når vi, sånn som vi hørt i sted, at vi har blitt en ny skapning, som det står i 2. Korinterne 5:17. Men jeg tror at alle sammen som har gått med Gud noen år, eller gått med Gud en periode, vet det, at det kanskje ikke alltid oppleves som om vi så nye. Og ta for eksempel at vi har vært på møte, eller vi har vært på en konferanse en eller annen gang, noen som har vært på noen konferanser, eller vært på noen ungdomsleirer, eller sånne ting, ja, ikke sant? Flest av oss har vært på det. Der vi har vært i en setting der vi har blitt veldig hypet, og der vi har blitt veldig oppmuntret, og der vi har blitt veldig giret. Og så kommer vi hjem. Og så slår hverdagen inn. Og så forstår vi at jo, jeg har blitt frelst, jeg har blitt en ny skapning, alt sammen nytt, og bare, wow, det så herlig Jesus. Men så på en måte kommer vi hjem, og så føler jeg meg gammel. Og så det en erfaring i livet mitt av det gamle. At jeg kanskje fortsatt, jo, jeg tror på Jesus, men jeg har fortsatt angst i livet. Jeg tror på Jesus, men jeg sliter fortsatt med det her området. Rent konkret så kan jeg fortelle en periode i mitt liv. Da jeg var tenåring, da jeg var cirka 13 år, da opplevde jeg noe som jeg aldri har opplevd før. Og det klart at du har ikke gjort sånn veldig mange opplevelser når du 13 år. Men i 13, 14, 15 års alderen, da opplevde jeg for første gang å få følelsen av å være ensom. Og jeg har vokst opp i en kristen hjem og tror på Jesus, og hvis du hadde spurt meg på den tida om Jesus var i livet mitt, så hadde jeg kommet og sagt, ja, selvfølgelig er det. Men fremdeles så gikk jeg med en erfaring av at jeg var ensom. Jeg gikk med en erfaring av at jeg var, jeg vil ikke si at jeg var deprimert, for at det vet jeg jo kan være mye djupere enn det jeg opplevde, men jeg var i hvert fall veldig mye lei med. Jeg var veldig mye alene, og selv om jeg på en måte hadde greit hjemme og på skolen og sånne ting, så var det i andre ungdomssettinger og i sosiale settinger, så var jeg mye alene, var mye ensom og gikk veldig mye og var neffor. Sånn at
Jo, jeg på en måte frelst, og jeg kristen, men det på en måte nå ifra gamle livet som henger etter, og som ligger og lugger. Og jeg føler liksom ikke at jeg går i alt det som Gud har for meg. Hender ikke meg? Det som, jo, jeg vil leve det Bibelen sier, men jeg, det ligger og lugger der. Det noe som jeg ikke har gått inn i, det noen ting som jeg ikke har tatt imot, eller det noen ting som jeg ikke erfarer enda. Men folkens, jeg tror det at Gud, han har en annen plan for livet vårt. Jeg tror at Gud, han har faktisk gjort oss til en ny skapning. Han har faktisk gjort en hel del ting i livet vårt som han ønsker å ta inn i vår erfaring. Jo, det klart det at vi kan ha noen erfaringer, men så det faktisk sånn at når vi blir frelst, så det faktisk en hel del ting som skjer, som kanskje ikke vi har erfart enda, men som fremdeles sant. Og det det jeg ønsker å berøre litt, det hvordan sannheten kan få komme og erobre vår erfaring. Og selv om vi kanskje ikke erfarer det akkurat nå, så betyr ikke at det enda ikke sant. Ja, for kanskje vi sliter med angst, men det betyr ikke at Gud ikke har en annen historie for det. Ja, kanskje vi sliter med synd eller skam eller et eller annet fra fortiden, men det betyr ikke at Gud ikke har en annen historie for det. Jeg tror at Gud ønsker å ta oss inn i alt det som han har for oss. For Jesus død på korset, ikke bare for at vi skulle ha kommet til evig liv, men for at også det evige livet skulle få komme ned og erobre vår hverdag her. Så det sånn at de her erfaringene som vi gjør, eller det som vi går gjennom, det kan danse sånne mønster. Det kan danse sånne tankemønster ofte. Og da blir spørsmålet, hvordan kommer man ut av det? Jeg veldig glad for at du spurte, for det akkurat det jeg har planlagt å preke om. Og da har dere sikkert slått opp i 2. Korinterne 10. Og der egentlig et veldig enkelt budskap, men jeg tror likevel at det masse, masse kraft i det, hvis vi griper tak i det. 2. Korinterne 10, der står det. Fordi når det sånn at vi har våpen, eller når vi har problemer eller kamper, da blir vi gitt redskap eller våpen. Og Gud, han har gitt oss noen våpen, og det står det i 2. Korinterne 10, det står det her. Våre våpen, står det. Våre våpen. Ikke sant? Så er det ikke sånn at noen ganger så kan de issuesen som vi drar med oss fra gamle livet, kan føles som en kamp. Vi kjemper mot noen ting. Ja, og vi har blitt gitt våpen. Våre våpen ikke fra mennesker. Ja, hva betyr det? Det betyr jo at det jo ikke noe som vi gjør eller produserer, eller noe som vi må kanskje gjøre i vår egen kraft, eller prøve å få til eller fikse selv. Ikke sant? Våpenet vårt ikke fra mennesker, ikke menneskelige, ikke kjødelige. Men, så står det, har sin kraft fra Gud. Ok, hør på det. Har sin kraft fra Gud, så hvis du har våpen, så har du også noe makt i den våpenen. Atomvåpen har jo en slags makt i seg. Og våre våpen har sin kraft fra Gud. Som kan gjøre hva da? Det står videre. Legge festninger i grus. Ok, det ganske stor forskjell på en festning og grus. Har du vært på festningen oppe her? Den ganske stor og fin og flott og bra bygg. Det skal litt til å slippe et våpen på den og panglegge hele greia i grus. Det skal være mye kraft i det våpenet, ikke sant? Men det våpenet som vi har, det har kraft fra Gud og kan legge festninger i grus. Ok, så vi vet vi har våpen. Det ikke fra mennesker. Det har kraft fra Gud, og det kan legge festninger i grus. Og hva slags type festninger? Og det står det her. Vi river ned. Se på her. Og hvis du har en penn eller et eller annet, så kan det være interessant å streke under her. Vi river ned tankebygninger. Vi river ned tankebygninger, og alt stort og stolt som reiser seg mot kunnskapen om Gud. Vi tar hver tanke til fange under lydigheten mot Kristus. Og når dere har nådd fram til full lydighet, står vi klare for å straffe enhver ulydighet. Og det det
som Gud ønsker at vi skal få lov til å erfare. At hans sannhet skal få lov til å erobre vår erfaring. Fordi det står i Johannes 17, 17, «Hellige dem i din sannhet!» «Hellige dem i din sannhet!» «Ditt ord er sannhet!» Sånn at jo, det kan være ting som vi erfarer, og som vi erfarer inni hodet vårt, men sannheten, den fortsatt sann. Sannheten står fortsatt fast, og den har kraft til å rive ned tankebygningen i vårt sinn. Så ofte de kampene, eller ofte de tingene vi går gjennom, eller kanskje den angsten, eller den frykten, eller den greien, de festningsverka som vi har i hjertet vårt, det fungerer oppi vårt sinn. Og Gud ønsker at hans sannhet skal få erobre og få lov til å komme inn i vårt sinn. For at det står i ordspråkene, skal vi se her nå, ordspråkene, hvor har jeg skrevet det bibelverset? Ordspråkene, jeg rotet bort, der var den, ja. Ordspråkene 23:7, der står det, for slik en mann tenker i sitt indre, slik er han. Så det vil si at hele vår tilværelse kan være styrt av hvordan vi tenker i vårt indre. Det kan være styrt av hvordan vi tenker slik en mann er, slik en mann tenker i sitt indre. Slik er han. Så ja, vi kan erfare en ting, men Gud ønsker at sannheten skal få komme inn og forandre måten vi tenker på. Sånn at hans sannhet kan få ta oss inn i hans frihet. Fordi at hans sannhet, den har kraft til å rive ned tankebygningen. Henger dere med på det? Hans sannhet kan få komme inn i våre tanker og rive ned tankebygningen. Og da vil jeg også at vi skal, eller vi kan si, jeg vil ha et bilde. Det er akkurat, det her er et sånt språklig bilde, eller en illustrasjon. Er det noen som har døsset på en døsse før? Der fikk vi noen som har forbindelse med Oppdal, vet du, som har, ok, er det noen som har husket på en huske? Eller hva sier dere i Trondheim? Disse? Det heter Homsø. Hør på han da. Ok, har dere husket? Alle skjønner når jeg sier huske. Huske på en huske. Disse? Disse, det ligner jo veldig på en annen. Vi sier huske, tror jeg. Når du husker på en huske, ikke sant? I barnehagen så husker vi jo på en huske. Men det er jo ikke det som er det artigste å gjøre på en huske. Det artigste på en huske, det er å legge seg på magen og få vennene dine til å snurre det rundt. Sånn som det her. Snurre det sånn 30-40 ganger, sånn at du liksom snurrer. Så ser du at hele huska bare heiser seg opp sånn, for det blir så stramt i tauet. Og så snurrer man det tilbake. Snurrer så fort man kan, som en snurrebass. Og hva skjer da? Da blir man svimmel. Da blir man veldig svimmel. Og da er det jo veldig artig å gi en challenge, at man skal hoppe av døssa, eller hoppe av huska, og springe så langt man klarer. Men det som man opplever da, er jo at verden snurrer. Men så er spørsmålet, snurre verden. Og det er sikkert noen som astrofysikere som tenker som, ja, verden snurrer. Men ikke ødelegg bildet mitt nå. Ok? Nå skal vi tenke relativt. Relativt til oss. Snurre den lekeplassen. Eller hvis vi hadde gjort det her inne, snurre hele kirka. Den gjør jo ikke det. Men inni vårt sinn, så opplever vi at hele rommet snurrer. Sånn at det er en ting som vi opplever er sant. Siden vi har vært i en tilværelse der alt snurrer, men så kommer vi inn i en ny tilværelse, og så fortsetter ting å snurre. Men det snurrer bare inni hodet vårt. Men den nye verden som vi har kommet inn i, den nye tilværelsen vi har kommet inn i, den er helt stille, den er helt stødig, og den er helt stabil. Og hva er det da som skjer? Hvordan skal man da ikke bli svimmel? Jo, man bruker tid i den nye tilværelsen. Man bruker tid i den nye tilværelsen. Altså, det å komme inn i Guds frihet, det tror jeg handler om å bruke tid i Guds ord.
handler om å bruke tid i Guds ord. Hør på det her. Matteus 13. Nå skal vi lese litt, folkens. Vi skal lese litt Guds ord når jeg preker om Guds ord. Det passer bra. Så mannen, Jesus, har en lignelse. Jeg tar bevisst og ikke har med sånn tekst på skjermen, sånn, fordi at det så fint å ha med seg i Bibelen, vet du. Og følge med. Enten så kan man jo gjøre det på mobilen, eller på en sånn som man har med seg. Matteus 13, fra vers, det blir egentlig 3,5 da. Der står det, se, en såmann gikk ut for å så. Og da han sådde, falt noe såkorn ved veikanten, og fuglene kom og åt det opp. Noe falt ved steingrunn, hvor det ikke fikk mye jord. Det spirte snart opp, og siden det ikke hadde dyp jord, Men da solen sto opp, ble det avsvidd, og siden det ikke hadde røtter, visnet det bort. Og noe falt blant torner. Tornene vokste opp og kvalte det. Men noe annet falt i god jord og ga frukt. Noe 100-fold, noe 60-fold, noe 30. Den som har øre å høre med, han må høre. Senere så ber jo disiplene om Jesus å forklare det her, for de forsto det ikke. Og da forklarer Jesus det. Han sier, hør derfor lignelsen om såmannen. Det er fra vers 18. Hør derfor lignelsen om såmannen. Når noen hører rikets ord, høres ut som en navn på en menighet, vet du. Noen hører rikets ord, altså Guds ord, og hør på det her, ikke forstår det. Kommer den onde og røver det bort som ble sådd i hjertet hans. Dette er den som tok imot såkorn ved veikanten. Så her har du, det blir sådd, Guds ord blir sådd, Guds rike blir sådd i et menneske. Ja, de hører det, men de forstår det ikke. Og da kan djevelen komme med en annen forklaring på ting. Nei, Gud er ikke sånn, eller nei, Jesus var ikke Gud, eller Jesus var bare sånn. Eller liksom, djevelen kommer løgna, ikke sant? Sånn at djevelen kommer og bare stjæler frøet ut, så det ikke bærer noe frukt. Og så videre står det, ja, og det var den mannen som ble sådd ved veikanten. Men det som ble sådd på steingrunn, er den som hører ordet og tar imot det med glede med en gang. Så det er ikke noe feil i mottagelsen. De tar imot ordet med glede. Så det er kjempebra. Ja, Jesus, yes, come on, vi tar imot. Wow, yeah, det blir bra. Men han har likevel ingen rot i seg og holder bare ut en stund. For når trengsel eller forfølgelse oppstår på grunn av ordet, når det blir litt vanskelig å være kristen, når man møter motstand på jobb, eller når man møter motstand i skolegården, eller når det blir vanskelig forfølgelse eller trengsel på grunn av ordet, snubler han med en gang. Det var den som ble sådd ved veikanten. Sånn at det her beskriver en person som egentlig tar imot all slags type religiøs propaganda. Det er sånn, Jesus, wow, nice. Men med en gang det begynner å koste litt, da går vi over på en annen. Og det bærer ingen frukt. Og så har du videre. Det som ble sånt blant tornene, er den som hører ordet. Men denne verdens bekymringer og rikdommens forførelse kveler ordet. Legg merke til at det står ikke rikdommen, men så rikdommens forførelse. Og hva er rikdommens forførelse? Jo, det er at når du blir rik, så trenger du ikke Gud, eller når du blir rik, så er det det som kunne gjøre deg lykkelig, og når du blir rik, så whatever. Det er rikdommens forførelse. Og så blir du rik, og så får du alt du trenger, og så ser du liksom bare, det gir ikke, det fyller ikke tomrommet, sant? Men det her, rikdommens forførelse og bekymringer, kan kvele ordet. Og man blir uten frukt. Men, så står det, den som ble sådd i god jord, er den som hører ordet og forstår det. Den som hører ordet og forstår det. Han bærer frukt og gir avkastning. 100-fold, 160, 130. Den som tar imot ordet og forstår det, det er det menneske som tar imot ordet, som mediterer på ordet, og som bevarer ordet,
Lukas skriver det at det den som held fast på ordet. Og Markus skriver den som tar imot ordet, så du har å ta imot, forstå, holde fast på og meditere på Guds ord, den vil bære frukt. Den som tar imot, mediterer på, forstår og held fast på Guds ord, vil etter hvert bære frukt i sin erfaring og i sin opplevelse. Ved å bekjenne, meditere og tro på Guds ord. Og det som på en måte... Har du sett sånne personlige trenere? Eller noen som, ja, kanskje noen har en personlig trener, jeg vet ikke. Men sånne personlige trenere, de står jo og motiverer, og motiverer, og motiverer, og motiverer den som skal trene. Og de sier, kom igjen, kom igjen. Du klarer en repetisjon til, kom igjen. Ett minutt til, en gang til, en gang til. Du klarer mer, du klarer mer. Og det verste at de klarer mer enn det de trodde var mulig. De klarer mye mer enn det de trodde var mulig. Så hvorfor kan ikke det være en praksis som vi har med Guds ord, som kraftig og skarpt og skarpere enn noe annet tveegget sverd? Hvorfor kan ikke vi gjøre det med Guds ord som skaperkraft og som kan forvandle vår situasjon, den som vi står i? Romerne 12:2 sier det her. Innrett dere ikke etter denne nåværende verden, men la dere forvandle. Hvordan får vi forvandling i livet vårt? La dere forvandle ved at sinnet fornyes. Så dere kan dømme hva som Guds vilje, den gode, den som til behag for Gud, den fullkomne. Ved å fornye sinnet. Hva betyr det? Hva betyr å fornye sinnet? Jeg tror at det handler om å tenke det som Gud tenker. Tenke hvordan Gud tenker. Tenk om oss, tenk om situasjoner, og tenk om det som mulig. For eksempel om du sliter med angst. Om du sliter med angst, så kan man gripe tak i Guds ord, og så kan man se på 2. Timoteus 1,7. For Gud ga oss ikke en ånd som gjør motløs, men vi fikk ånden som gir kraft, kjærlighet og visdom. Om vi sliter med ensomhet, så har vi Salme 23. Herren min hyrde, det mangler meg ingenting. Sliter med bekymringer for fremtiden, denne verdens bekymringer, så skal min Gud, som rik på kjærlighet i Kristus Jesus, gi dere alt dere trenger. Det finnes vers som vi kan forankre oss i for enhver situasjon som vi står i, og Guds ord som har kraft til å rive ned festningsverk, kan få komme inn og erobre vår erfaring. Men da tror jeg også at det handler om å bruke tid i Guds ord. Fordi å forstå, det gjør man ikke med en gang. Kanskje man ikke opplever det med en gang. Og kanskje det koster litt tid. Men Guds ord har kraft til å legge festningsverk i grus. Og der ønsker jeg bare å dele en liten historie fra faktisk min svigermor, som opplevde nå da hun var liten, der hun hadde noe som måtte undersøkes, da, kan man si. Og hun vokste opp på en øy langt ut i Osen, der hun ble tatt med tvang da, til sykehuset for en undersøkelse. Det, altså, det måtte skje nå. Og basert på den hendelsen, så utviklet hun det som kalles for separasjonsangst. Altså en sånn angst for å separeres fra det som trygt. Fra foreldre og sånne ting. Altså hun fikk en separasjonsangst som hun tok med seg i sitt voksne liv. Og ja, hun ble frelst. Ja, hun trodde på Jesus. Ja, hun fikk et nytt liv. Ja, hun ble en ny skapning. Ja, hun fikk alt dette her. Men angsten og erfaringen var der fremdeles. Det var fortsatt noe som hun opplevde fra det gamle livet, som lugga og som fortsatt var der. Men så gikk hun på bibelskole, på Livets ord, og da bestemte hun seg aldri mer. Aldri mer. Så da begynte hun å arrestere de erfaringene som hun hadde. Angsten, og så hadde hun mye eksem på kroppen. Mye eksem var veldig allergisk. Så da begynte hun å meditere på Guds ord. Og hun forankret sitt håp og sin sjel og sin tro i hva Gud sa, i hva Guds ord sa.
fordi at Guds ord er sannhet. Så hun innrettet seg etter det, og begynte å bekjenne det faktisk, over livet hennes. Og over, ja, hun fikk ikke med meg hvor lang tid det tok, men plutselig, pang, så var all eksem borte, og pang, ingen angst. Og nå i dag så har hun, hvis noen kjenner henne, så er det jo, har hun ingen problem med å stå foran mennesker, eller å deale med angst. Det gjør hun ikke lenger. Og Gud fikk lov til å komme med hans sannhet, og forandre hennes erfaring. Og det er ikke nødvendigvis at det er noen automatikk i det, men Gud er trofast og ønsker å komme inn og erobre vår erfaring med hans sannhet og med hans ord. Og jeg lurer liksom på da, ok, når vi har hørt et sånt budskap som det her, jeg skal snart gå inn for landingen, så tenker man sånn, ok, hvordan kan man dra det her ned til min hverdag da? Liksom når jeg drar hjem. Der vil jeg bare fortelle hvordan jeg har opplevd ting i mitt kristenliv. Da jeg gikk på bibelskole, da slet jeg med mine egne greier. Det var at jeg sammenlignet meg med andre. Det var tungt, og det var vanskelig, men jeg sammenlignet meg med andre. Jeg var følt meg aldri god nok. Det var liksom min sånn store, store myggestikk, liksom. Og som forhindret meg mye i livet. Og liksom, jeg var så fortvilet. Jeg må være helt ærlig, jeg var så fortvilet. Fordi at det plaget meg så mye. Jeg følte at alle andre var bedre enn det jeg var. Så da var jeg veldig ærlig med Gud og sier, det her orsket jeg. Det her orsket jeg. Og som lyn i folk klar himmel, når jeg ventet det minst, når jeg satt på bussen, jeg husker ikke hva jeg skulle engang, kanskje jeg skulle ha på Skjell, for jeg jobbet på Skjell, eller et eller annet jeg skulle ha. Så satt jeg bare og leste Bibelen. Og så, som lyn i folk klar himmel, så kommer, som jeg klarer å slå det opp kjapt, det klarte jeg også, Galaterne 2:20 står det. For det som jeg ofte slet med, det var jo med, og at jeg ikke var bra nok, og hele den pakka der, sant? Og i Galaterne 2:20, der står det, jeg er blitt korsfestet med Kristus. Det er ikke lenger jeg som lever, men Kristus lever i meg. Og det livet som jeg nå lever her i kroppen, lever jeg i tro på Guds sønn, han som elsket meg og ga seg selv for meg. Og så i vers 21, jeg forkaster ikke Guds nåde, for om rettferdighet kommer ved loven eller ved gjerninga da, så døde altså Kristus forgjeves. Så det er Kristus til ingen nytte. Så hvis jeg kunne bli bra nok, bare gjennom hvordan jeg levde livet mitt, så døde Kristus for ingen nytte da. Og det var frihet for meg. Og det her ble som et slags hjørnestensvers i mitt liv. Hvordan jeg holdt fast på sannheten, og det kunne påvirke min erfaring. Dere skjønner, mine venner, at det er ikke sånn at når vi leser Bibelen, så skal vi pløye gjennom Bibelen. Men det er først og fremst Bibelen som skal pløye gjennom oss. Hei, og takk for at du har sett på en tale fra Betel Trondheim. Nå kanskje du sitter igjen med spørsmål og et behov for å snakke med noen. Da er du hjertelig velkommen til å ta kontakt med oss. Du er også hjertelig velkommen til å komme og ta del av gudstjenesten vår, eller det som skjer i ungdomsarbeidet i kirka vår. Jeg tenkte at jeg hadde lyst til å avslutte med å lyse Herrens velsignelse. Så vær så god, ta imot. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg fred.